Regjeringen gir 80 millioner kroner til tiltak mot plastforsøpling i havet. Blant annet skal det satses på å redusere bruken av bunnsmøring til båter. Det er bunnstoff som blir til mikroplast. Hva med å vaske båten ren noen ganger i sesongen? Heller enn å male den med bunnstoff fullt av mikroplast. Må kjøre. Her er det helt miljøvennlig. Ingen tilsetninger, ingen vaskemidler. Kun børster som renser skrog. Vaskemaskinen i Vollen Marinesenter er en del av et pilotprosjekt. De jobber mot nullutslipp av miljøgifter og mikroplast i marinaen. Prosjektet er ett av flere plastreduserende tiltak landet rundt, som nå får til sammen 80 millioner kroner fra regjeringen. De skal gå til å rydde opp det som er kommet på avveie og er i havet. Mye er å rydde opp langs med strendene, og så er det tiltak som skal redusere tilsiget og mengden plast som kommer ut i havet. Vi ser det hvert år. Båteiere som skraper bort rester av gammelt bunnstoff. Hvorfor må du gjøre det? Jo, for det nye skal festes og sitte, da. Bunnstoffet skal hindre gjengroing, men i restene som skrapes av er det både miljøgifter og mikroplast. Ifølge en rapport fra 2015 er vedlikehold og maling av båter og skip en mikroplastversting. WWF samarbeider med Marinesenteret. 650 tonn med plast går rett ut i norske havområder hvert år. Så vi trenger miljøvennlig gode løsninger som da helt unngår dette med bunnstoff og den type båtpuss. Pengene fra regjeringen skal Vollen Marinesenter bruke blant annet på å tilby gratis vask denne sesongen. Sånn, dette var det. Og etter 10 minutter er båten ren og klar for en ny sesong på sjøen.